Ha det! Hallo! Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Minecraft. Hva skal vi i dag da? Vi har litt forskjellig stuff. Det er jo Olav. Nei, jeg har hatt sånn der spider-eye. Sjuke unge. Ja, men da er vi her igjen da, i Minecraft. Ok, vet du hva, vi bare stikker helt tilbake. Her har jeg straight miner. Så fant vi diamonds. Så der er rett og slett. Beautiful. Hvor mange var det? 5? Ja, 5 diamonds. Men, Kom tilbake igjen, kom tilbake igjen. Hvorfor tilbake? Nei, kom tilbake igjen. Kom tilbake igjen. Bit. Kom tilbake igjen. Jeg er sulten. Ja, men bare drit i det. Ja, det var det diamonds jeg misset. Nei. Skal jeg lage en pickaxe? Ja, her. Og så bare tar vi obsidian. Ja. Men... Slipper vi å gå tilbake eller noe sånt. Ok, det var ikke noe om det her. Og jeg skal kjøre på som safety. Ok, det hjelper ikke. Jeg så... Ah! Ok, der var det lava. Ok, vent litt. Vent. Bare stå der, ja. Jeg bare gjør sånn. Det kommer til å komme da. Jeg drukner. Skal vi sette en blokk der? Sånn. Jeg tror ikke det var lava her rundt, men jeg tror det er lava neste rekke. Ja. Hvor mange har du? Jeg har 3. Skal vi reste nether også? Ja, jeg bare tar alt nå. Ja. Men jeg tror ikke jeg blir neddatur i dag. How many levels do you have? 27. 27? Det er masse. Nesten. Jeg har funnet masse kull, skjønner du. Ja, det har du jo. Jeg fant oppi 4 stacks. Her går det i obsidian. Oi, gull. Nei, gull mener jeg. Gull, jeg kan ta det gull, jeg mest du bare kan. Jeg tar denne, så kan du. Husk, du må ha 14. Ah! Åh, denne der vatten litt saver meg. Jeg bare tar nytt påfyll. Ja. Oi. Tok vattnet ditt? Nei, du har lagd en evig vannskille. Ja. Tror jeg. Da er jeg... Jeg hater så lava. Ok, nå har vi i hvert fall noe. Hvor mye trenger vi? 11? Nei, 10 for å lage portal, 4 for å lage... Det var bare 1 gull. Jeg må bare... Sånn, jeg må bare... Fikse noe. Jeg tror mikken min ble litt bugget der. Ja. Husk at vi må ha 14. Ja, ok. Jeg tror vi må gå tilbake her. Ta. Opps. Nå var det mørkt. Jeg lager en torch. Oi, helvete. Forsvant denne her, sånn. Obsidian. Oi, det var bugget på noe av. Da blir obsidian med en gang. Da kommer lava i vatten. Men jeg detter ned i. Og så kommer jeg bare opp igjen med en gang. Det er derfor vi har det vatt der. Jeg tror jeg har 13 nå. Det her kan bli sånn evig obsidian-skille på en måte. Vi bare lager en evig vannskille her. Det har vi 14 nå. Ja. Da stikker jeg med. Hva? Der var veien, ja. Har du mat? Nei. Jeg er midt i å lage en farm der oppe. Ok. Så jeg lagde en evig vannskille der nede nå. Så vi kan komme og hente obsidian der når vi vil. Jeg vet ikke hvorfor jeg går baklengs, men...
Noe vi skal begynne med? Nei. Ops, nei, lappis. Suri, det er bra for XP da. Wow, det bugger jeg litt. Nei, Hva da? det bugger. Det er ikke loada. Du kan få se det på YouTube-videoen etterpå. Ja. Det er den swag. Bam. Så vanlig pleier vi å gjøre på musikk når vi spiller Minecraft og sånt da. Men vi kan jo ikke gjøre det, for da får vi copyright, og det er ikke bra. Det loader ikke på meg. For hvis man får 3 copyright strikes, så tror jeg man må legge ned kanalen sin eller noe sånt. Jeg vet ikke. Jeg er noob med sånne YouTube-ting. Vi gidder ikke ta den risken. Nei. Du synes ikke vits i å ta den risken heller. Nå er jeg oppe, ja. I'm always OP. Hei. Det ligger diamonds i kista. Diamonds. Are forever. Diamonds are forever. Sier jeg, du henter kuene. Gidder du? Ja da. Thank you. Thank you, come again. Jeg må se om det er noe mat her. Vi har zombie flash. Vi har... Har du hvete med deg? Jeg har hvete. På deg? Ja. Ok. Sånn. Oi. Zombie flash. Bra for helsa. Anbefalt av legen. Mista. Hva er det ikke? Mista B-ånd, ikke da? Mista dødskrafter. Ok, den bare diamond pickaxe, den bare ligger fra meg. Det er ikke vits å bruke den. Eller det er vits å bruke den, men ikke når vi er på land. Eller, ikke når vi er her oppe, men under jorda, da trenger vi den sikkert. After Earth. Skal ikke... Vi kan jo reise til Nether i dag, faktisk, da. Skal jeg gjøre, men jeg ser på 3 episode nå, jo. Ok, det er kanskje litt tidlig. Men... Oi, unnskyld hest. Hva jeg trenger nå? Sånn, jeg tror jeg skal lage en liten trefarm. Bare for gate. Jeg trenger saplings. Nå hører jeg Minecraft-lyden din. Jeg dreper hestene. Ja, men jeg drepte ikke en hest på grunn av... Jeg måtte ha det for å... Ja, for å kan ikke det. Hamle. Hvordan gjorde dette? Hva du holder på med? Jeg troller. Jeg lager en trefarm. Bare for gate, altså. Det er bokstavelig. Du, vi må lage sånn statue for den første som abonnerer på vår kanal. Ja? Det skal vi gjøre. Det er easy. Easy da, en kul en av Steven Gerrard, ikke da? Jeg vet ikke. Av den første som abonnerer, for vi skrev liksom navnet ditt på YouTube på et skilt. Om det er 3 da, kan vi si. Det der var feil, sånn. Hei du, typ sånn rart. Vet, hæ? Look at me. Jeg ser bokstavelig ikke. Ja, se. Crafting table! Nei, ikke crafting table.
Jeg sa nettopp crafting table. Hva heter det? Hva heter det bordet? Hva heter det? Hæ? Ja. En sjansen sier på... Jeg er så dum. Vet du hva jeg sa? Nei. Jeg sa crafting table 3. Faen. Crafting table. Ikke det, enchanting table. Da kan vi bare enchante sånne små rustninger og sverd og sånt. Sharpness 1. I need armor. Hva level brukte du? 1. Ok. Jeg er nødt til å hente kuren nå. Jeg trenger mat. Første enchant. Sharpness 1. Whoop whoop. Ikke da. Whoop whoop. Ok, da fortsetter vi med denne her lille fritid-greia vår. Hvordan lager man pumpkin pie? Sukker. Gresskar. Jeg har da pumpkin pie. Pumpkin. Det er mat da. Ja, nettopp. Så et den rett framfor meg når jeg er sulten. Det er 4 hunger bars. Jeg mangler 2 hunger bars, eller 2,5. Før jeg døde. Ja, det gjør jeg også. Jeg må skaffe meg noe... Borti den birch... Ja, vi sover da, vi sover. Vil du sove med meg? Blir skjønnet. Der. Men jeg fiser jeg i trynet. Ok, dag. Hva dag er jeg på? Nei, da holder jeg ikke der lenger på. I don't care. Nei. Someday or another. Jeg føler. Jeg går inn her to kill those animals. Ja, ok. Jeg feiler igjen. Hvis dere synes lyden er litt dårlig, så er det på grunn av at vi har headset-mic. Og vi har ikke... Vi er med hverandre, så... Altså, men vi tar det via Skype da. Hei, creeper. Det er kun 3 hits du må ta på det. Hva er din yndlingsmobb i Minecraft? Kjelt. Men liksom, hvis jeg fikk velge, så... Creeper, synes jeg. Jeg vet ikke helt. Det står man sånn 3 eller 4 sånn. For Blaze er veldig nyttig til sånn potion-stoff og Ender Chest og komme til end og alt sånt der. Og så Creeper er veldig kult. For du kan sprenge ting og lage TNT og alt det der. Det liker jeg. Creeper, det er vel da... Hvis det er sånn... Og så liker jeg Gelatin, for det har så bra drops og sånt. Så som regel skeleton farms vi lager når vi finner sånne ting. Når vi finner, hvis vi finner spawnere og sånt som er... Det må vi finne. Jeg har ikke funnet noe her da. Jeg tror det er da. Det er sikkert da på når det er jo gigantisk huler. Ja. Jeg hører meg selv. Gjør du? Ja. Jeg hører ikke meg selv. Eller jeg hører litt da. Vi hadde mer seeds, så jeg bare plantet det. Jeg har plantet ut alt du kan finne da. Har vi bone meal? Beimel? Men jeg bare dreper grisene. De kommer til å spawne nye imens vi finner gulrot. Jeg holder på å drepe griser. Jeg er midt oppi...
Pig killing streak. Det var lite mobs. Jeg finner ikke Ja, så jeg ofte synes det. det er veldig litt mobs. Jeg synes det er litt dumt, jeg. Jeg går da liksom ingen challenge. Challenge accepted. Grisen utfordrer meg til å gå ned i en hule. Så challenge accepted. Vi må nesten liksom, når vi er nede og sånn, dreper litt zombie pigmen, så får få litt spenning inn i serien. Yeah. Gå YOLO. Ikke sånn som i første episode når, da sleit vi hvis det bare kom en liten zombie til oss, liksom. Eller i hvert fall jeg da. Jeg tar masse iron. Jeg gikk ned i en liten hule, så finner jeg sjukt med iron. Jeg er ikke sjukt, men litt. Bra. Iron Hunter. Vi må snart få lage en innhegning med noen dyr, så vi kan ha litt mat å leve av. Ja. Skal vi gjøre det nå snart, eller? Ja, vi får vel gå. Men hvor lenge har vi rekordet? Er det cirka sånn 10 minutter? Noe sånt. 10 minutter? Ok. Ja. Jeg tror det var sånn 58 på, jeg vet ikke helt. Ja. Jeg går ned og i hvert fall ned i kausen også. Ok. Jeg skal kanskje begynne på, hva heter det, når du lager sånn gruvegreie? Branch mine eller strip mine eller... Jeg tror det er slags straight mine-greie. Men dette serien vår heter jo kullgruvene, så jeg skal lage en slags gruve der jeg leter etter kull og sånt. Andre ting. Helst diamanter da. Jeg må steke mat. Og vi har masse iron. Vi har planter. Eller vi har ikke planter, vi har aldri nok. Yes. Jeg må ha litt spruce wood. Jeg går opp og hogger litt mer wood. Nei, vent, jeg tror ikke det er nødvendig. Ja, det var det jeg skulle... Snart må vi begynne å flytte ned i hulene, synes jeg. Ja. Yes. Kan gjøre det i... Neste episode, skal vi? Ja, da går vi til Nether litt senere. Du skal ikke ha maten din? Jo. Trenger jeg sikkert. Eller, nei, du har mat, sånt. Jeg har mat, ja. Ok. Hvor lagt... Vi er på 40. Au. Oi, det spåner en ender, men... Drepp han. Nei, han spåner vekk en på den brente. Han spåner ikke da, men han... teper seg. Teleportation. Jeg bruker alt for ikke tid på å gå opp og ned igjen. Jeg glemmer alltid et eller annet. Så nå glemte jeg torches. Hvor var veien? Der. Hva lager du? Jeg skal lage en innhegning, jeg. Ja, ok. Jeg kom opp igjen, så tror jeg bare jeg skjønte den der
En i pickaxen. Nei, jeg skjønte den diamond-greia også. Skal ikke anta pickaxen, det er ikke nugget. Nei, nugget, nei. Jeg skal ikke lage så stort område kuene kan være på da. They don't need it. Jeg konser meg alt mye. Ok, hva skal... Jeg skal få ned og begynne på den der straight mining. Skal jeg lage litt stort, sånn at det blir litt kult også. Det kan ikke bare bli en rett vei fram. Det blir litt for stygt. Du kan lage liksom et rom du kommer ned i, og så mange veier ut til siden, og sånn på en måte en heis opp til et høyere nivå og sånt, hvis du skjønner jeg. Akkurat sånn som i gruvene før i tida. Jeg vet ikke om det er sånn nå da, men det var i hvert fall sånn i gamle dager. Genialt. Jeg bare lager... Enchanting... Nei, ikke enchanting... crafting table. Ja. Så lager jeg noen... Vi trenger bare litt tid til å komme i gang med serien. Ja. Sånn. Yes. Jeg bare graver meg litt ned, og så går jeg ut i siden og sånt. Ja. Selvfølgelig, det var graveler. Perfekt. Nå må vi kvitte all gravelen. Gravel. Da bruker jeg bare den torch-metoden. Det var veldig kult. Kanskje man gjør det. I didn't know. Jeg lagde en sånn kiste bare for cobblestone, jeg. Skjønte du pickaxen? Ja. Hvorfor da? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke level 30? Den diamond pickaxe. Vi kommer til å finne nye til vi har fått de kuene. Ja vel. Skulle til å finne kuene nå, jeg. Ja, men vi må få nok uansett. Da har vi sikkert funnet en sånn 20 diamonds, eller i hvert fall jeg. Jeg vet ikke om du har funnet noe, men... Det er i hvert fall mitt mission. Nå kommer de andre hjem. Damn. Ok, da er vi tilbake. Muter du mikrofonen din? Ja. Good. Gravel er så ekkelt. Det er masse mobs her, yes. Endelig. Der, ja. YOLO, Nikke. Ingen liker gaver hvis ikke skal lage veier da. Eller flint. Det er liksom det eneste det er bra for. Skal jeg bare lage litt rom nede.
Fjesbein. Og noen hunder. Ja. Og nå må vi filme ganske lenge. Cirka Ja. 20 minutter. Ja, nå får vi gjort litt da. Ja, nå da. Jeg ser jo at jeg vil lage en vei her. Ja, det blir cirka... Eller, ja, det blir 4 ganger 4. Skal vi avslutte episoden der da? Skal vi opp og ta den daglige, eller? Nei, vi kan bare se det herfra. Ja, ok. Ha det!